Was das machen wir? Men dere plager jo de her folka som sitter her sånn. Nei, ikke hva du mennesker. Jeg ser jo hva du plager med. Vi var jo bare på vei forbi. Jeg må gå forbi. Jeg har jo smalt rett og slett forbi og snakker. Hei, vi har det. Ja, jeg filmer. Hæ? Jeg har ikke lov å uttale. Skal du arrestere meg på tonen jeg snakket om? Hæ? Ja, hvorfor driver du og dytter på meg? Du veldig... Jeg klager ikke med det hele tatt. Jeg står og snakker. Dette Larsen-Ossan ligger der. Jeg forstyrrer ikke dere nå. Det er plikten til å oppgitt tjenestene som jeg har bedt om allerede. En gang til.